alltså följer på sociala medier vet ju på något att där är det nog av postinger mot liksom Trump och republikaner och sånt då, men det är ju du är också god att problematisera oss den demokratiska sidan som ju också är lite sån kan nästan där fick sån association till arbetarpartiet att det är liksom en högerflöj och vänsterflöj men en högerflöj bland demokraterna verkar väldigt stor då och mäktig. Ja, de är väldigt mäktiga och där också det är en grund till att det för exempel inte blir alltså republikanerna Eisenhower hade ju 90% toppskatt till exempel på de rikaste alltså var det var faktiskt därför Bannon väl fick sparken för han sa vi kan vi inte införa sån och då bara rätt ut med dig. Oh, ja. Så men jo alltså det, du ser inte du kommer inte se något med mindre Bernie liksom blir hållt till livet med bilbatterier och ett land och han blir president i en alder av 100 liksom bortsett från det så kommer du aldrig att se någon sån väldigt väldigt ökt beskattning av de rikaste i USA. Mm. Och det har med att det är prid quo heter det pro quod pro alltså det är crony capitalism och det är alltså Biden har ju fått han har fått betalt sin karriär av kreditkortsällskapen som brukar Delaware som är hans hemstad som det är ett slags Liberia då, hvis du känner alltså där är det väldigt många koncern speciellt kreditkortsällskap har skatteadresse i Delaware för att det är någon sån obskura lover som ger dem några fördelar där och de så att nej men det är väldigt det är demokratiska partiet är ju långt på ett högerparti och det är liksom det har ju media i Norge har det felles med högermedia i USA där man framställer folk som Biden, Obama, Clintons som blandning av Che Guevara och Hanna Kvammo eller om någon husker henne alltså sån som blandning av liksom Robin Hood och Mao Zedong liksom eller vad fan men det är alltså det är demokraterna där mer sånt där sån Jan Petersen högre. Akkurat. Och så med då med pös på med liksom identitetspolitisk feelgood snadder upp och men alltså det är största partiet i USA det är det parti som representerar folk flest i USA alltså trots allt är det senatet är ju delt in liksom två senatorer från varje stat 100 senatorer de 50 hur många det blir nu 50 demokratiska senatorerna de representerar 40 miljoner fler folk. Så och det ser på valgdeltagelsen så som nå med mellanvalget hvor det är liksom väldigt många fler republikaner som stemte nå för att det var flera vippestater men hvis du bor i Kalifornien och är demokrat så gidder du ikke å gå og stemme en gang. Alltså disse store folkerike statene är ju väldigt underrepresenterat men du trenger ikke å ja, men altså, dette er, nå høres det som en ampul, sånn nerding, hvor du snakker om caucuses før valg. Men det er det boka mi handler om, er jo oligarkiets overtagning av USA, og om amerikansk historie som en kamp mellom Jørgen Hattemakers drøm, altså om et likestilt samfunn. Altså når du snakker med høyre folk i Norge, så er det sånn, ja, de har ikke likhetsidealer, vet du, hver mann for seg og sånn. Nei, det kjenner ikke amerikansk politikk spesielt godt. Eller amerikanske folk, eller? Altså, det amerikanske folket er veldig egalitært innstilt. Okay. Mye mer enn det man får inntrykk av. Mm. Men de har et annet form for eksempel den som har hørt mer enn 3 minutter på Rogan, vet jo at man snakker veldig mye om, der snakker de veldig mye om equality of outcome of possibility. Eller, opportunities. Opportunities, ja. Så det er forskjellen mellom, altså amerikanere flest er sosialdemokrater, på light kan du si, men amerikanere flest, du ser de store verdimålingene, amerikanere flest vil ha et offentlig helsetilbud, finansiert av skattevesenet, altså for alle. Amerikanere flest vil ha høyere skatter for de rike. Det er også blant, det tror jeg også et flertall blant republikanere også. Amerikanere, veldig, veldig, veldig flest, altså vi snakker om 93% av amerikanere vil ha penger ut av politikk. Og her ligger egentlig kjernen til veldig mye av tullballet og styre og skrikinga man ser i USA, med kulturkrig, identitetspolitikk, wokeness, alt dette her. Mm. Det handler om, og abort, våpen, alt dette her, det handler om å få folk til å konse på disse her enkeltsakene, og så gaser man på inni der. Ja. Mens folk flest egentlig er enige om det meste, og er en slags sosialdemokrat light. Men så har du opportunity of Outcome. Og det skriver man i boka, det er veldig sånn, for du har ikke den, der skilles liksom, skal vi si, den jevne amerikanske velger, som er en slags sosialdemokrat, skiller seg fra sine europeiske brødre, det er at det at folk skal tjene likt, det er ikke en greie i USA, altså det at man ikke skal bli rik da, ikke sant, og det er en fin greie, det har også med Jørgen Hattemakers
Amerika gjøre, ikke med det aristokratiske Amerika gjøre. Og det handler om at du jobber hardt og har brains, så skal du kunne bli millionær, og du skal kunne bli mange millionær. At Jeff, som gikk i parallellklassen din, at han ble millionær, dritkult, fet type, alltid vært flink, jobbet hardt. Mm. Men, og her ligger jo republikanernes problem egentlig, og høyresiden på demokratisk problem, at sønnen til Jeff, nei, men at Jeff skal styre over meg, det ikke aktuelt. Og det at sønnen til Jeff, han skal faen, hvertfall ikke styre over meg. Mm. Ikke sant? Så hvordan kan du få dette aristokratiet inn da? Hvordan kan du få folk til å akseptere det, at penger styrer for eksempel, at sønnene og barnebarna til Jeff sitter og styrer politikerne? Jo, oi, abort, oi, våpen. Mm. Ja, for det virker som det er topp... at de toppsakene gjør da, at du, selv om du vil ha disse som tingene som amerikanere flest vil ha da, ifølge deg, altså sosialdemokratiske light-verdier, altså type offentlige tjenester, og at det er en bred intro, det, så blir det vanskelig, så er det såpass fokus og såpass mye energi og følelser, og det er så betente temaer at da går man heller for de toppsakene som gjør det. Men da stemmer jeg bare republikanerne, ja. Fordi da gitt jeg det offentlige helsevesenet, jeg må ha den, dette er viktigere for meg. Ja, ikke sant? Det er om å gjøre velgerne om til single issue voters, for da kan du stille til valg på våpenrestriksjon, våpenlegalisering, abort. Da kan du stille til, som politiker, kan du stille til valg, og du behøver ikke engang å love velgerne dine et bedre liv. Mm. Og der ligger veldig mye av nøkkelen for å forstå amerikansk politikk i dag. Det handler ikke lenger, folk har gitt opp. For Obama kom med det som Sarah Palin så morsomt sa, hope is changey stuff. Mm. Det ble ikke sånn veldig mye bedre, men han gjorde jo en ganske god jobb med å stabilisere ting etter finanskrisen og fikk opp produksjon. Det var en sammenhengende vekst da, ikke sant? Og så kom Trump inn, som Dennis, en god venn av broren min, som sier at det er som å kaste en håndgranat inn i Washington DC, selvsagt stemmer jeg på han. Mm. Men så ble det ikke, altså, det var ikke noe sump som ble drainet. Han fylte kabinettet sitt med noen av de mest notoriske lobbyistene, oljeselskapfolk. Det var de store, store pengene.